Jesus, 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 Ottar! Glory! Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Og i denne episoden her så skal det bli ganske så religiøst. Halleluja! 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 Glory to God! Rett og slett. Og i denne episoden her så har vi fått med Levi Jensen. Glory. Satan is a liar. He gonna burn in a fire. Satan is a liar. Han driver noe som heter Levi's Ministry, som rett og slett er en liten menighet. Halleluja. Det er en gruppe mennesker som drar rundt og frelser mennesker. Det gjør dem, amen. Og taler Guds budskap, og yes. Vi hadde en time med Levi her, og det er en utrolig positiv og sykt morsom time, hvor han forteller litt grann hvordan det er han jobber, og dette er noe han vier livet sitt for. Halleluja! Glory! Forstår du meg? Glory! Halleluja! Og han taler i tunger også, faktisk, to ganger. To ganger på denne episoden her, så taler Levi i tunger direkte fra Gud. Mm. Og det er helt sykt å høre på, for du hører det er et språk. Det er det sprøeste alt, og det bare flyter som bare det. Og det var jo nesten så du begynte å tale tunger her også. Ja, men han sa at jeg kunne ikke gjøre det, for det kunne vært Satans verk, for jeg er ikke frelst enda. Nei, har du blitt det i løpet av episoden, eller? Nei, jeg tror ikke jeg har blitt frelst, jeg tror ikke det. Nei. Nei, jeg ble nesten frelst, men jeg kan i hvert fall si så mye som at det ble en utrolig god og varm og positiv stemning. Det var det, det var kjempegod stemning, det ble veldig varmt, og han lyste opp rommet, han var en skikkelig gledespreder. Skikkelig gledespreder, og for alle, uansett om du er kristen eller om du er religiøs eller ikke, så er Levi en sånn kar som er jævla artig å følge med på. Han er full av energi, han kødder mye, og det er mye sånn, Jesus, Jesus, ja, han tar helt liksom, og vi har jo følt den på Snapchat og på Instagram og alt over en lang tid, og jeg er ikke personlig kristen, Aaron er heller ikke det, ingen av oss er noe spesielt religiøse på noen som helst måte, annet enn at vi har døpt barna våre, så litt sånn forskjellig. Ja. Men dette her er fremdeles utrolig artig å følge med på, det må jeg si, og Levi har en jævla funny episode her, hvor han forteller oss litt grann om hvordan det er å være kristen, hvordan han blei kristen. Og litt syn på kristendommen. Ja, og han har litt annet syn enn folk flest. Han synes jo gudstjeneste for eksempel er dødskjedelig, akkurat sånn det vi synes, så han jobber jo på en litt annen måte. Ja. Han har jo masse tenåringer og kids rundt seg som han bare jasser med, da, rett og slett, for å si det på mannegruppa-språket. Den nye generasjonen må nås frem til på en annen måte. Ja, og det er hans oppfatning. Mm. Og dere skal få høre mye mer om Levi og tungetaling og hele pakka her, og Aaron har til og med laget en sang som dere skal få høre. Yes. Og Levi har til og med en sang, og jeg rapper til og med litt inne der, husker jeg. Du kjører noe freestyle inne der. Kjører noe freestyle inne der, vet du. Må det, og så tror jeg faktisk talte litt tunge fra Satan inne der et sted også, ja, altså. Det var noen få setninger som kom inn. Jeg har sett for mye skrekkfilm, vet du. Jeg er ikke religiøs, og jeg er ikke satanist, og jeg tror på det gode mennesket. Ja, du var inne på Spiritus Santos. Spiritus Santos. Ja, jeg prøvde litt sånn tungetaling, og da ble det selvfølgelig rett ut fra en eller annen skrekkfilm som jeg har sett for noen år tilbake. Ja. Så det ble jo ikke bra her med Levi, men Levi gjør det for real, og han taler Guds ord, og de skal dere få høre nå, men først litt grann om sponsorene våre. Yes. Og som vanlig så har vi også denne uka her, ukens Patreon. Mm-hmm. Og denne ukas Patreon er Petter Hegdal. Petter Hegdal fra Molde. Yes, han har et bilde på Instagram hvor han sitter og kjører bil. Jeg vet ikke om han har den ene hånda på rattet og andre på nøttesekken, men det er også et svært bilde, bakgrunnsbilde, hvor han har da sannsynligvis bildet av Molde. Der har han sannsynligvis stått og tatt seg en joik. Ja, det skal jeg love deg. Han er utover landskapet der, antageligvis naken. Bare kjenne vinden blaffre i nøttesekken mens du står der. Med glidekremen i ene hånda og kukken i andre. Ja, og bare... Og kommer på Molde.
kommer på Molde, ikke til Molde, men kommer på Molde. Yes, han har helt sikkert spredt nøttesekken sin over hele Molde også, tror jeg. Det tror jeg. Der har Petter rett og slett enerett. Det er han som er sjefen i Molde. Han er ukens Patreon. Vi er supertakknemlige til alle Patreons, og spesielt til Petter Hegdahl, som er ukens Patreon. Yes. Halleluja til deg. Halleluja, halleluja. Amen. Glory. Glory. Yeah. Glory. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å kanskje bli ukens Patreon neste uke, eller en eller annen uke, så gå på patreon.com/mannegruppa8r. Bli Patreon, hjelp til å støtte oss med en liten slant, sånn at vi kan drive podcastprosjektet videre til nye og store høyder, sånn at vi kan ta over verden og bli verdens største på podcastfronten. Det er sant. Det hadde vært magisk. Det er det som jeg ønsker, egentlig. Yeah. I hvert fall tar vi Norge. Ja, vi har jo allerede tatt Norge. Ja. Vi tar Norge hardt. Hardt. Hatt. Og det kan vi gjøre enda hardere også, uten vaselin, hvis dere hjelper oss på patreon.com/mannegruppa8r. Uten vaselin. Uten vaselin. Yes. Og i denne uka her så har vi en sponsor som heter gpsradar.no. Ja, og hvis du er ute og kjører bil og du tenker, uff, er det noe politikontroll, er det noe fotoboksere jeg ikke vet om, så må du bare sende en melding til godeste 2380. Stemmer, med kodeord Ottar. Mm. Og da vil du få et knallbra tilbud for GPS-radar. Det fungerer sånn at du først og fremst må ha en GPS-radar-enhet i bilen din som ligger på 2,490 til vanlig. Ja. I tillegg så må du ha et månedlig abonnement som ligger til vanlig på 199. Mm. Men hvis du sender en SMS med kodeord Ottar til 2380, ja, på SMS altså, så vil du få et knallbra tilbud, og det vil si at du vil få GPS-radar-enheten til bare 990 kroner. Det er jo 1500 kroner nesten under da. Ja, det er 1500 kroner eller sånn i avslag. Ja. Nå gjorde ikke jeg noe hoderegning her nå, så det er sikkert helt feil, men i hvert fall det er veldig mye avslag. Og så vil du få abonnementet til 99 kroner måneden, og da begynner det fort å bli så billig at en bot blir langt dyrere. Og hvis det er sånn at du kjører på en strekning, og politiet er der, og du får bot... Ja, hvis den ikke varsler da, GPS-enheten din, så får du faktisk pengene tilbake igjen fra gpsradar.no, for de har noe som heter botgaranti, ja, som de garanterer at du får ikke bot så lenge du har dems system tilkoblet i bilen. Riktig. Så det er bombesikkert, aldri mer bøter. Gå inn på gpsradar.no og sjekk det ut. Mm. Det vil jeg absolutt anbefale. 8 av 10 nordmenn kjører for fort. Ja. Så husk å merke 8-er når du sender melding til 2380. Det stemmer. Utenom det så er vi sponset av Drøbak Parkettsliperi. Du riper, vi sliper. Du finner den på Facebook. Det er bare å ringe og ta kontakt. Ja, vi er også sponset av Staut Barberstue i Tønsberg, som er ansvarlig for det beste og flotteste skjegget i Norge. Jeg snakker selvfølgelig om mitt eget skjegg. Yes. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord, så hvis du får noen rettslige problemer, eller er i en barnefordelingssak, eller whatever, ta kontakt med dem. Ja, vi har jo en del andre sponsorer også, for eksempel GameOn.no, ja. Norges og Nordens største og beste på luft- og gassvåpen og friluftsutstyr. Vi har også sponset av Rallar Service, som har vært vår hovedsponsor over en lang periode. Mm. De har også 4 mennesker fra mannegruppa Ottar ansatt. Mm. De jakter faktisk flere, så hvis du har erfaring med sporarbeid, så ta kontakt med dem, og dem kan kanskje hjelpe deg med en jobb. Mm. Hvis du trenger å bygge en T-banestasjon i bakhagen, så kan du også ta kontakt med Rallar Service. Yes, og så er vi sponset av HMN Elektro. Strømmen er drømmen. Strømmen er drømmen. Hørte du den, eller? Ja, den var helt bra. Den var bra. Neida, men da skal dere få høre litt grann mer om Jesus. Yes, halleluja! Halleluja! Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Og i denne episoden her så har vi med oss Levi Jensen. Og
Levi, jeg vil jo kanskje si at du i hvert fall en av Norges mest kjente predikanter. For det vel det titteren din er det ikke det? Ja, det ikke langt unna det. Ja. Hva det du kaller deg selv for, eller din rolle? Ja, på bibelsk bakgrunn så er jeg en evangelist. Evangelist, ja. Ja, det har ikke noe med takliste og golvliste og dørliste å gjøre. Det er en helt annen list. Det er en helt annen list, ja. Ja. Men hva jobben din, altså hvis du tenker på ditt store kall her i livet, eller det du gjør og brenner for, jeg ser jo bare på øya dine at dette her jo noe du virkelig, virkelig brenner for. Fortell lytterne litt, hva det du driver med på dagsbasis, Levi? Ja, jeg jeg er kanskje en av Norges sprøeste evangelister. Jeg ser ikke mål om å stoppe, det er bare å give innpå. Ja. Det handler om at Norge skal bli frelst. Ja, du vil frelse Norge. Amen. Ikke sånn som Olav den Hellige, vet du. Nei. Slakte folk, det ikke det handler om. Nei. Hva metodikken din da? Vi ser jo det at du har blitt veldig stor på Facebook med bønnegruppa som du bak, men du har jo også Instagram-profil som gjør det bra, YouTube. Ja. Er det å være liksom med ungdommen og ta det tidligere enn før, det liksom måten du gjør det på? Greia at jeg bare leverte Bibelen, altså ordet. Jeg har ikke noe med hvem som følger meg, men jeg ser det popper opp ungdom her bare. Ja. Så det de som følger meg, jeg ser YouTube-kanalen har jo ramlet fort opp i 355.000 serier her. Ja. Så det går riktig veien hele greia. Ja, ja. Mm. Aron, skyver du mikrofonen hans litt nærmere bare? Ja. Sånn, nydelig, veldig bra. Ja. Ja, du kan sette deg lenger tilbake også. Ok, sånn, greit. Ja. Ja, veldig bra. Aron bare flytter den etter, han vet du. Sånn, vet du, der kan du sitte så godt du vil. Ja, men jeg har jo følt med litt, og jeg ser jo det at de tallene deres er jo voldsomme tall. Dere har jo egentlig flere følgere enn det både jeg og Aron har til sammen, så... Men opplever du at kristendom er på vei tilbake igjen blant ungdommen? Ja, absolutt. Så så du ser en voksende trend på den fronten? Absolutt. Hva ditt forhold til kristendommen? Altså når fant du kristendommen? Eller når ble du troende? Ja, det er et spennende spørsmål, for at jeg er født og oppvokst i en kristen familie. Vi føler pinsevennsreligion, kan du si da. Ja. Jeg fant jo ut at... Det var ting som ikke stemte i menigheten forhold til det som står i boka, så jeg ville finne ut dette selv. Så i min barndom så var jeg i menighetssammenheng sammen med mine foreldre. I ungdommen så falt jeg vekk, for jeg syntes at mye var hyklerisk. Det stemte ikke med boka. Så jeg levde som vanlig folk, og herja og hadde moro, fett i ungdommen. Ja. Og så skjønte jeg det voksne, at jeg liksom, da fikk jeg se lyset og skjønte at det er noen dypere ting i ordet som vi misser her. Det er en missing link. Hva var det som ikke stemte i Bibelen? Jeg ser mirakler, jeg ser en Guds kraft, jeg ser kjærlighet og sånt, noe som ikke jeg fant i de religiøse samfunnene da, i Norge. Mm. Så det catchet meg, og tenkte at da startet jeg noe selv, altså var det full rulle. Ja, for du har jo noen videoer på Instagram, hvor du taler da, og ganske mange følgere. Får du mye positiv feedback? Amen, ja. Du gjør det? Ja. Jeg så også en video hvor det var at folk skulle slutte å ringe deg bare på tull, at du skulle snart begynne å ta betalt for at folk ringte deg. 815 nummer. Ja. Har du fått sånt nummer? Nei, jeg har ikke det. Bare for å skremme deg. Ja. Ja, men det er godt. Men er det mye tulletelefoner, eller hvor stor prosentandel er det som er tull? Jeg regner med at folk også ringer deg når de vil ha hjelp, eller trenger hjelp. Ja. Ja, det er jo folk i mange kategorier her som ringer meg i ungdomsalder, kan du si. Så mye er tull, men det er masse er veldig alvorlig. Ja. Jeg, i det arbeidet jeg har nå, så får jeg se veldig mye fra gutterommet, kanskje en side ved barna som ikke foreldrene får tak i. For de åpner sitt hjerte og er intime, leverer dype historier og forskjellige ting. Jeg har da tausesplikt når jeg går inn og håndterer sånne ting, og jeg går i bønn for dette her. Og de ser løsningene, så det er en veldig fin ting å komme inn i den settingen der. Men du, det du driver, er du, representerer du en slags kirke, eller har du din egen type menighet, eller? Ja, det jeg driver, det er Levi's Ministry. Ja. Jeg ser på det som en menighet.
Ja. Det kanskje den fort, Norges mest fort vokste menigheten, for jeg ser alle som følger meg naturligvis en medlem. Mm. Så jeg puster statskirka veldig nakken. Det gjør det, for dem jo på vei, det fælt å si, og det stygt å si, men de jo litt grann på vei nedover i antall. Mm-hmm. Folk melder seg jo ut, og det har jo nesten blitt en trend. Og så har du deg på den andre siden, hvor folk melder seg inn. Ja. Tror du det har noe med at kanskje de henger litt bak på, ikke bare på teknologi, men litt grann på hvordan de, hva skal jeg si, sprer budskapet? Mm. Der, jo du, der ligger du et hestehode foran, jeg vil jo si det, for at, ikke nok med at du sprer liksom budskapet, men du gjør det på en jævla kul måte. Da. Mm. Så selv meg, jeg jo ikke egentlig kristen, jeg vil ikke kalle meg for det, men jeg følger jo deg, og jeg synes jo det jævlig artig, og jeg smiler jo etter at jeg har vært inne på profilen din. Ok. Så du treffer jo bare, du treffer jo mye mer også, eller flere mennesker enn de kristne, og det synes jeg egentlig veldig fascinerende da. Mm. Du har ganske mange av disse videoene. Kan du, hvis jeg sier for eksempel, kan du huske det siste verset du la ut? Nei. Du kan ikke det? Nei. Nei, ok, du har ikke sånt minne? Nei, det for å si det sånn, så er det mye av det åndelige også. Ja. Så den oppe i toppen, toppetasje, så catcher ikke alt det som åndelig som blir levert. Ja. Men når man går dypt inn i det, når man sitter og hva skal jeg si for noe, prater med Gud, eller prater med Jesus, uh-huh. Så handler det om at man begynner å tale tunger. Ja. Er det noe man kan gjøre bare ut av seg selv, eller er det noe du lever deg inn i? Jeg pleier å si sånn når folk spør om det, at tungetallet, det et språk du ikke lærer, sånn som norsk. Du blir lært opp av foreldre og samfunnet rundt oss, har lært vårt ord for ord. Når du blir frelst og født på ny, så blir det språket en del av frelsespakka. Så du bare, jeg lærer ved noen teknikker, så får du bare talt det språket som i dem allerede. Ja. Mm. Men tungetallet, snakker man norsk, eller er det et eget språk, eller hva er det liksom, hvis du skal forklare det til lytterne våre? Skal jeg prøve å forklare sånn at man forstår det, så kan jeg si det at det er et kryptert språk, som bare Gud forstår. Mm. Altså, hele hovedpoenget her er at når jeg ber det språket, så skal ikke djevelen forstå det. Nei, så det er kryptert, sånn at han ikke skal forstå budskapet. Stemmer. Ja. Men jeg tenker på da, når du for eksempel tungetaler, jeg har jo lest, jeg googlet deg litt i sted, da leste jeg at det var jo noe media likte å skrive om, blant annet. Okay. Men er det sånn at du, når du tungetaler, er du bare et talerør, et verktøy for, eller, som Gud bruker for å rope det ut, eller er det sånn at du skjønner du hva du sier, eller bare er du talerøret? Det er et åndelig verktøy. Så jeg oppbygger meg selv. Jeg opplever en veldig stor glede inside når jeg taler det. En annen ting er at når jeg står i lengre perioder, så kan jeg få se og høre ting som handler om min fremtid. Gud laster ned, det blir download. Ja, ja. Filer om min fremtid i den streamen av kryptespråk. Ja. Ganske spennende tema. Jeg har jo hørt historier. Jeg er jo jeg er veldig fascinert av kristendom, men jeg er veldig fascinert, altså jeg ser det på en måte litt utenfra, i og med at, for jeg er ikke sånn kjempetroende, jeg tror på, på godhet, jeg tror at mennesker, jeg tror også at du får litt av det du gir, så hvis du sprer masse positiv energi, så får du det også tilbake, men jeg tror dessverre det samme gjelder litt når det gjelder negativitet, at hvis du er veldig negativ til verden, og du er sur på naboen din, og du er sur for ditt, og du er et surt menneske, så får du ofte masse sure responser tilbake. Og jeg ser jo dette her bunner jo i veldig mange religioner. Ja. Og så grunnbudskapet i de aller fleste er jo det å være et godt menneske, og hvis du ser på de 10 bud, så er det veldig mye, altså selv om det ikke heter de 10 bud på andre religioner, eller for andre religioner, så er det jo mye av det samme som går igjen. Med litt grann variasjoner da. Men det jeg synes det er veldig fascinerende det med det gode opp mot det onde. Og det er jo ingenting som skremmer meg mer enn en skrekkfilm hvor kors bare plutselig snur seg opp ned, og hvor det er masse nonner med som er sånne ting som det, synes jeg er veldig skummelt.
Og selv om da at jeg sier at jeg ikke tror noe på kristendom, så må jeg jo innerst inne ha et eller annet tro, siden jeg blir så redd av sånne satanistiske ting, hvis du skjønner hva jeg mener. Hva tror du dette her bunner i? At vi er jo litt redde for Satan, selv om vi ikke er kristne, og jeg tenker sånn, du kan late som du ikke tror på noen ting, men det sekundet noen skrur av lys, og du ser et kors opp ned eller et eller annet, så blir du jo redd. Mm. Er dette noe som innprogrammert, eller tror du det noen sterkere makter som gjør at dette her at vi frykter dette her? Ja, helt klart. Satan, han var jo Lucifer, ble hivet ut av himmelen. Ja. Gud, når han ble forbannet der, så tok Gud og kledde han med fryktens ånd. Så når du ser på filmer og sånt nå, så det den ånden som du fyller rommet med, den er å ta og kjenne på. Ja, det er en frykt ånd som kommer. Alle kjenner jo den. Ja, så det demonisk, og det djevelsk. Så det at djevelen opererer kun i frykt, forstår du. Ja. Frykt har en tro på at du skal bli straffet. Okay. Så du forventer en straff, ikke sant? Mm. Hvis du har kjørt i fylla, du redd for å politiet tar deg, du skal sitte i fengsel og du skal betale bot. Det en frykt, for du forventer en straff. Det den troen. Ja. Mm-hmm. Så er det sånn, når du føler frykt, det det djevelen vil? Ja. Ja. Du ser at sånn som terrorister opererer, de kan ta bare en gruppe mennesker og slakte dem foran TV-kamera. Det lammer et land i frykt. De er ikke i stand til å stå seg imot etterpå. Ja. Det er taktikker fra djevelen. Hvis du setter det litt på spissen, hvis du ser på for eksempel tall vi har i trafikken, det dør jo 100 ganger mer mennesker i trafikken i Norge på årsbasis enn hva det gjør av terror. Wow. Men ingen mennesker redd for å kjøre bil. Har du tenkt på det noen gang? Nei, det men vi livredd for å dra til syden tilfelle det skal smelle en bombe i Spania. Også, men når vi setter oss bak rattet, så det ingen som tenker på at du kan dæve det helt tatt. Enda den sjansen jo sikkert 1000 ganger større enn at flyet ditt skal falle ned på grunn av terror. Mm. Men det jo som du sier, den frykten, den jo så mye større når du drar til syden og redd for terror, eller når du står på flyplassen i London og redd for bomba skal gå av. Vi så rare på det. Vi så lett for å la oss skremme av andre mennesker som vil noe ondt. Da. Det jo ondskap vi redd for. Det det, det det. For å spore av litt, sånn tilbake til tilbake når du var kid, da. Var det du gjorde da, av idrett og sånn? Hvordan var livet ditt som kid? Ja, som kid så var jeg, fotball var tingen, absolutt, det var jo gatefotball og sånt, så det var jo artig det. Ja. På siden av det så, så var vi lekte mye cowboy-indianer her. Riktig. Ja, da, vi kriget mellom gatene, forstår jeg. Ja, var du cowboyen eller var du indianer? Jeg var indianer, du var indianer. Skjøtt med bue og spretert, vet du. Ja. Ok. Men nå, hvis du skulle valgt nå, i dag, i 2019, hadde du vært cowboyen eller indianeren nå? Åh, vanskelig. I dag så liker jeg skit fra hofta. Ja, ja, vi alle gjør vel egentlig. Ja, det rått. Nei, hva ditt neste prosjekt nå, Levi? Du jo rundt på skoler og sånn, og snakker med ungdommen. Ja. Det sånn du gjør på, det fast basis, ja? Det fast basis. Det det. Så jeg reiser ut på skolene og så besøker ungdommer. Det på deres egen initiativ, de tar kontakt med meg. Mm. Så da, det liker jeg, vet du, når jeg står i skolegården og roper på Jesus og sånt nå, og blir helt bred av alt og greia. Ja. Det veldig stort. Mm. Ja, når Norge frelst, så blir det vel Sverige da. Ja, så du har såpass store ambisjoner. Og så tar vi Europa. Ja, det hadde vært fett hvis du liksom fikk så mange mennesker i Levi Ministry at, at du ble liksom verdens religion ut av det da. Ja. Du kan jo fylle danskebåten, og så kan du ta med alle norske ned til Danmark og ta over. Amen. Det mulig. Gammel mulig. Vikinginvasjon, bare litt grann mer vennlig kanskje. Ja, kom med festival. Ja. Men jeg tenker på når du sammenligner for eksempel den generelle kristendommen i Norge med de synene du har, det noe som skiller Levi Ministry fra normal norsk kristendom? Det noen punkter som du føler dem tar feil på, og som du har modifisert, eller har du noen andre skrifter som du praktiserer og lærer bort? Jeg synes at det jeg gjør har mer med tro å gjøre. Gud sier at den rettferdige, av tro skal han leve. Mm. Det Bibelens ord. Og alt det jeg gjør baseret på tro. Mm. Så, og det handler om, du kan si at du har, Jesus var sinnet på fariserne, fordi de var religiøse.
de kjente til Gud ved teorien, men Jesus kjente til Gud ved ånden. Mm. Der de to hovedgruppene. I Norge så det mye religiøst. Mm. Jesus imot det. Fordi religion vil steine det åndelige, som Jesus. Jeg åndelig, ikke religiøs. Nei. Der skilles de gruppene. Mm-hmm. Men når du ser på sånn, sånn historien med Jesus og det historiske bak det, det jo veldig mange historiske høydepunkter som skrevet ned da. Ja. Ser du på alt dette her som masse teoretisk vås som tar oppmerksomheten vekk fra budskapet? Nei, det viktige elementer som står i Bibelen som funker veldig bra i dag. Ja. Alt sammen har sin betydning. Hva det største Jesus gjorde, hvis du ser på hele historien? Altså det skjedde jo så mye under hans liv og hans død. Hva høydepunktet når du ser tilbake på Jesus-historien? Det absolutt det han gjorde på korset. Det var jo det han levde opp til. Alt gikk i den retningen. Mm. Ja, at han skulle dø. Greia tenker nå mange i Norge at Jesus var en taper for han døde. Satan vant. Ja. Men greia at Adam og Eva, de falt under synden, de følte Satan og bøyde seg etter han. De ble forbannet. De valgte da Satan som sin Gud. Når de tok av frukten, så syndet de med sin kropp. Kroppen ble forbannet. Mm. Derfor så måtte Jesus drepe sin kropp, for den var forbannet. Mm. Der vant Jesus over Satan. Etterpå så reiste Jesus ned i helvete, og tok autoriteten og myndigheten fra Satan. Mm. Så han vant hele veien. Men med den så tenker vi at det Jesus gjorde, var ikke fornuftig. Han tapet. Mm. Men han vant. men han kan jo spørre seg det spørsmålet. Hadde vi sittet her nå i 2019 og pratet om Jesus hvis han ikke hadde dødd? Sannsynligvis ikke, tenker jeg da. Så det at han døde gjorde jo egentlig kristendom til det er i dag. Ja. Jeg tror at hvis han hadde levd, så hadde han bare vært en vanlig person som hadde en profesi. Men på grunn når man dør, så blir budskapet ditt så veldig mye større med en gang. Ja. Det er i hvert fall sånn jeg, så det å dø i, hva skal jeg si, i kampen om å spre et budskap, det gjør jo på en måte budskapet ditt enda større hvis den døden kommer fram da. Ja. Hvis du ikke dør i stillhet selvfølgelig, men Jesus sin død var jo spektakulær og noe som alle fikk med seg på den tida der. Når du blir hengt opp på et kors sammen med to andre banditter, så blir folk får jo med seg da. Ja. Og uansett om man tror eller ikke på Gud, så er jo det her en historie, og den er jo, dette har jo gått igjen i så mange bøker, at det går jo egentlig ikke an å benekte historien, uansett om man tror det eller ikke. Nei, de sier at historien om Jesus, at han levde, den stemmer. Ja, men om han gikk på vannet og alt det der? Det tviler jeg på. Tror du Jesus gikk på vannet, Levi? Ja, absolutt. Ja. Men sånn som, jeg har jo vært litt i sånn som Egypt da, der hvor mye av Bibelens historie kommer ifra. Mm-hmm. Og der nede jeg ferierer, det er ikke så veldig langt ifra det fjellet hvor Moses mottok de ti bud. Mm-hmm. Så hver gang jeg kjører fra flyplassen, jeg er på samme sted hvert år, jeg er jo så jævla kjedelig av meg. Da ser jeg det fjellet, og det er ganske mektige greier. Det er mange ting som gjør at jeg forstår hvorfor folk ble veldig religiøse i gamle dager. Mm-hmm. Jeg så jo for eksempel mange av bygningene i Istanbul som ble brukt til dette her, og hvis du på en måte for 1500 år siden klarte å bygge et bygg som var 100 meter høyt og bygd som en halvsirkel, bare gå inn der er jo nesten en religiøs opplevelse på grunn av konstruksjonen. Okay. Så jeg forstår egentlig hele greia og makten av det, av kristendom da. Ja, jeg var i Jordan, og der dro vi til et sånn vann, det var vel Dødehavet eller noe sånt, tror jeg. Så da sier de, her kan du så å si bare legge deg på vannet, og så ligger du bare og flyter uansett om du vil eller ikke. Mm. Ja, det er verdens salteste hav, det. Ja, så jeg tror heller at det var heller at han gikk ikke på vannet, men han fløyt, og så har historien bare blitt at han gikk i stedet. men i Dødehavet så flyter jo alle, da. Ja, når det var si, 20 stykker som står ved siden av hverandre, så skal han ene viske en ting i øret til den andre, og så kommer det noe helt ut av det som er helt på slutten. Ja. Det tror jeg det er sånn vandrehistorie, da. Så. Ja. 5/4 blir jo til Tiens. Ja, eller enda mer også noen ganger. I hvert fall i disse internettidene som vi har nå. Mm. Mye trolling. Men er det sånn, er dette her din fulltidsjobb, Levi, eller driver du med noe annet enn å spre budskapet ellers?
Nej, jag driver med detta bara det här. Jag har inte tid till mer. Nej, ja för det tar så pass. Detta här är inte en 7,5 timmars jobb varje dag. Det är hela dagen, är det inte det? Ja, det är från 8 till 1 på natten sån cirka. Ja, genomsnittligt. Ja. Så från du står upp och så till du lägger dig så är du egentligen en praktikant. Mm-hmm. Ja. Får du statsstøtte på alla medlemmarna? Jag vill aldrig haft. Nej. Det är nej tack. Nej. Ja, för då hade du varit steinrik snart då. Ja. Ja, da hadde du begynt å hjelpe på da. Ja, hvis du puster statskirken i nakken med antall medlemstall, så da kan du kjøre ganske fet bilen etter hvert. Ja, jeg kom med Tesla da. Takk, Heisen. Ja, du kan låne min. Men, nei da, men jeg tenker på sånn, jeg bare ser alt arbeidet som blir gjort og sånt nå. Du har jo YouTube-kanal, du har jo Instagram. Det et team, eller jobber du alene med dette her? Jeg har team som med i... I forskjellige ting da ja. Ikke i alt, men i noe ja. Det blant annet i gruppearbeid og sånt Så har jeg da folk som her i Larvik, Sandefjord mm. Som jeg kjenner, som mine medarbeidere Så den gruppa, den vokser Ja, selvfølgelig, det kunne vært flere arbeidere her ja. Ja, ja, jeg bare synes det var så massivt det dere drev med At jeg sleit med å forstå at det var en mann bak det på en måte mm. Men jeg har jo også sett når dere har vært i gatene og preachet Så ser jeg at dere har vært flere også da mm. Så det kult å se at du har klart å dra med deg så mange til en religion som på en måte bærer ditt navn nå da. For mange ja. Mennesker er jo så egoistiske at de er litt sånn, nei, hvis det ditt navn på det, da vil ikke jeg være med på den. Da må vi kalle det for noe som, du vet, noen er litt der, mm, ja. Men de har ikke problemer med at det er du som er frontfiguren bak... Den generasjonen jeg dealer med nå, det altså da ungdommer, ja. De har ikke satt sine føtter i kjerka, så de vet ikke, den eldre generasjonen, da må det hete Betania, Tabernakel, ja, det var akkurat det jeg skulle frem til. Ok. Ja. Men, men de reagerer. Ja, de voksne, litt sånn innkjørte, de reagerer, ja. Men de unge, de synes bare dette her er stas, egentlig. Ja, ja, ja. Ja. Du har jo nesten blitt en popstjerne, da. Har blitt det. Ja. Blir du veldig mye gjenkjent på gata og sånt, eller? Ja. Ja. Jeg hadde problemer på Vestlandet, jeg gikk gjennom kjøpesenter, og da var det vel 30-50 ungdommer som skrek etter meg. Så jeg ble hivet ut av vaktene, de hadde misforstått hele greia. Jeg skulle egentlig bare ha noe klær. Ja. Hvor mange selfies er du ta med ungdommen på dagsbasis? Er det flere om dagen, eller? Nei, det er ikke bestandig jeg på gatene, jeg prøver å få til å strekke det en til to dager i uka. Ja. Det mye, ikke kontorarbeid, men jeg sitter med... Svarer masse folk på Instagram, de ja. Hundretall spør ja. Meg spørsmål, jeg må svare de, samme på Messenger, vet du, så ja. Det mye sånt arbeid. Ja. Mm. Får du mye damer som lurer på om du skal være med på date, eller? Wow, mange som vil gifte seg. Er det det? Ja, det er ikke tull. Ja, men du er ikke gift, du, eller? Nei, jeg er ikke gift. Nei. Du lever single-livet? Lenge single-livet, ja. Ja. Men, hva ditt forhold til sexa? Nå er ikke jeg aktiv der. Nei, for du venter på, sånn som man skal når man en dypt kristen mann, så skal man jo vente på ekteskapet. Ja, stemmer. Ja, så du venter på det rett og slett da. Ja. Men er du sånn at du på jakt, eller tar dette her så mye tid av ditt liv at du ikke har tid til å oppsøke den rette dama for deg? Ja, det et spennende spørsmål, for jeg gjør det på en helt annen måte. Mm. Jeg forteller Gud hvem dame jeg skal ha, mm. og så sier jeg, far, jeg befaler henne inn i mitt liv nå. Mm. Takk, hun kommer nå, takk. Ja. Og så venter jeg. Ja, så bare du tålmodig. Ja, ja, ja. Nå vet jeg hun kommer. Mm. Mm-hmm. Hvordan det ditt syn på sånn som homoseksualitet og sånt der? Er det sånn at du mer åpen for det, eller du litt sånn oldschool-kristen på den fronten der? Årlig spørsmål, det liker jeg. Ja. For jeg får bli så mye fronta med det. Mm. Greia det at det, som jeg svarer folk, at jeg har ikke så veldig mye med det. Det ikke spør meg hva jeg syns, spør heller hva Gud syns. Ja. Det det viktigste for meg, på han som bestemmer hvem som skal til himmelen og helvete og sånn. Ja. Mm. Jeg personlig elsker alle mennesker, uansett hva de gjør for noe i sitt liv, det har ikke jeg noe med. Mm. For hva du gjør nå, det har ikke jeg noe med, men jeg elsker deg sånn som person, mm. som min menneske, sant? Mm. Bibelen tar seg av den andre biten, som har med synd og sånn å gjøre. Ja. Da står det i Bibelen at menn som ligger med menn skal ikke arve Guds rike. Nei, så da det rett ned i kjelleren, med andre ord? Ja. Ja, ja det er fælt, men det har jo blitt modifisert så mye, dette med, ja. Altså, det sto jo mye i
de originale skriptene som har blitt modifisert på grunn av at det ikke passer inn i nåtiden. Hva tenker du om disse modifiseringene for å gjøre det mer stuereint da? Liker du det, eller synes du det en uting? Det litt feil, og det hadde du også syntes hvis jeg skal rette opp dine synsvinkler. Ja. Jeg pleier å si sånn at hvis jeg stiller meg ved siden av Siv Jensen på gata, ikke sant, av valgkampanjen i Fremskrittspartiet, så står hun med sitt program, og så står jeg ved siden av, så... Med mitt, da begynner jeg å forandre på skriften hennes, da vil hun bli gal på meg. Ja. Ikke sant? Ja, det er jo samme greiene. Det er jo som et partiprogram, egentlig. Ja, ja. Men jeg ser jo den at tiden har jo forandret seg. Altså dette her, mye av dette er jo skrivet, i hvert fall det gamle testamentet, da begynner vi å snakke tusenvis av år tilbake. Mm. Så jeg skjønner jo at noe av det kanskje ikke passer helt inn i dagens samfunn. Ja. For at det er jo så mye, vi har jo blitt så liberale på noen ting, og på andre ting kanskje ikke, men på det, når det gjelder sånn som homoseksualitet, så er vi jo blitt veldig frie der da. Ja. Men det er jo som du sier da, det er jo skripter som er fra gammelt da. Ja. Hvem er vi til å begynne å forandre på det? Mm. Men da kan man jo begynne å se, det er jo ikke alle som det passer for da, det med kristendom. For hvis man er for eksempel homofil da, og er troende, så har man jo plutselig et problem hvis man blir veldig sterk troende da. Ja. Da blir det jo motsigelser der liksom. Jeg tror at det er mye ondskap bruker djevelen til å styre menneskene inn i, uten at vi vil det selv, gjennom tvangstanker og sånne ting. Det er mordere blant annet, det er demonisk angrep som gjør at vi blir tvinget inn til å drepe og voldtekt og masse sånt noe, tror jeg. Mm. Og jeg tror det at dæmoner har sin innspill også i sexverden, som gjør at vi mennesker har våre utspill på feil måter i henhold til Guds ord. Og Jesus satt mennesker i fri fra sånt nå. Mm. Og det tror jeg på i dag også. Ja. Så det er håp for alle. Ja. Uansett. Så du tror at, det kan, at man kan på en måte bli, nå høres jeg ut som en helt stor dust, og det er jo sikkert vi alle her i den diskusjonen nå, men så du tror at vi kan kanskje helbrede den, altså fetisjer eller legninger som er ikke innenfor, det kan helbredes, eller? Ja, det er helt riktig. Ja, ja det er veldig interessant det der. Hva gjør at man tenner på et menneske av samme skjønn? Det er liksom, det har jeg alltid lurt på. Og uten at jeg kaster noe dritt på noen nå, så er det jo, det er jo veldig spesielt, for hvis alle, nå snakker jeg rent naturfysisk, hvis alle hadde blitt skapt sånn, så hadde jo verden gått under på grunn av at da hadde vi ikke fått forplanta oss nok til at vi kunne opprettholde verdens befolkning. Det blir ikke noen barn av analsex. Nei, det gjør jo ikke det. For da, hvis det hadde vært Guds vilje, så hadde jo Gud skapt Adam og Even i en sage. Ikke Adam og Eva. Men da hadde du stoppet der. Ja. Da hadde det bare vært Adam og Even, og så hadde vi stoppet der. Så det at vi er selvfølgelig et stort flertall av heterofile, det er jo veldig bra. Ikke noe offens til noen homofile der. Neida. Men jeg ser på det litt sånn at når mennesker viser kjærlighet til hverandre, jeg tror jo ikke nødvendigvis på kristendom, men jeg tror jo på det gode mennesket da. Mm. Så jeg tror jo da at når mennesker elsker hverandre, uansett om det er samme skjønn, så er det jo kjærlighet, og så lenge de ikke skader noen andre, så skader de heller ikke meg. Nei. Men igjen så er jo ikke jeg troende, så at det er jo ingen som tråkker på noe jeg tror på grunn av det, så jeg, på den måten så er jeg glad at jeg slipper å bli på en måte støtt da. Mm. Men blir du noen gang støtt når du ser hvordan verden utvikler seg? Det er jo så mange fetisjer, og det er så mye rart vi driver med. Ja. Er det noen ting som støter deg av sånne ting, eller har du blitt ganske hardhuda med årene? Jeg presenterer Guds ord og ikke mitt ord så, i mitt arbeid, og da, hvis folk blir sinnet på meg, så er det egentlig Gud de blir sinnet på, så det, ikke skyt postmann. Nei, det er jo godt. Da får du ikke noe post. Nei, da blir det jo ikke noe post, nei. Kai, var det sånn at du hadde, frelster du folk på direkten, eller? Ja. Kai? Skal bare du hintere deg? Du har ikke blitt frelst før. Nei, jeg har ikke blitt frelst før. Nei, det har ikke jeg heller. Skal vi gjøre et forsøk, eller? Ja, hvis Levi har lyst til å prøve, så kan han godt prøve på det. Hva er det å frelse noen? Hva går du ut på, egentlig? Frelse er en erkjennelse. Du erkjenner da Jesus som din frelser i ditt liv, og det er gjennom din tro. Riktig. Mm-hmm. Du må tro det, for da skjer det noe. Så hvis du ber en frelsesbønn og ikke tror det, så vil du ikke merke noen ting forskjell. Nei, så du må tro inderlig på det. Ja. Ja, men når du skal frelse noen som på en måte, ja, litt sånn som oss, moderne mann som kanskje ikke har fått tro ordentlig inn med tesje, hvordan er det å gå frem da?
Hvis du måtte ha Frelsesås nå, hvordan hadde det gått for ham da? Jeg blir bestandig ledet av den hele Jan. Han påvirker mitt vesen til at jeg taler de litt korrekte ordene, ofte inn i situasjonen til mennesker. Mm. Det er mange situasjoner de er i. Mm-hmm. Mm. Så det handler om at jeg bare forkynner, det er et kjærlighetsbudskap egentlig. Mm. Det er at Jesus, når han velger å dø for meg eller for deg, så er det fordi han verdisetter ditt liv mer enn sitt eget. Mm. Det er nødt til å henge sånn sammen. Mm. Så hvis jeg verdisetter mitt liv mer enn ditt, ja, og vi står for valg her nå, så ønsker jeg at du dør framfor meg. Mm. Men Jesus snudde dem. Alle mennesker var fiender. De mobber og håner, og ville drepe Jesus. Så han døde for sine fiender. Han elsket dem, men de holdt et han tilbake. Ja. Så det er kjærlighet her. Og grunnen er at Bibelen sier at syndens lønn er død. Døden er helvete. Satan eier døden, Satan eier synden. Mm. Så det henger det sammen. For at Jesus skulle bryte den forbannelsen, så måtte han tre inn og dø, fordi at Gud tok all synden og la på Jesus. Mm. Når det skjedde, så måtte Jesus dø, for syndens lønn er død. Mm-hmm. Ganske dypt da. Det er ganske dypt. Ja. Det var egentlig bare, det var godt å høre på, for å si det sånn. Mm. Ja, det er jo et eller annet sånn rolig og avslappende med, du har vært veldig flink til å egentlig preach også, jeg må si det. Mange ganger når jeg på dåp og sånn, så ser jeg liksom på klokka, og den føles veldig lang og langtekkelig ut da. Mm. Spesielt når du begynner å lese noe veldig gammelt, som ikke har noe med meg å gjøre. Har du et budskap til 67 000 medlemmer, eller? Så vil de gjerne høre. Ja, har du noe å preache, så er det bare å... Preach it, boy. Ja, preach it. Preach glory. Glory to God. Amen. Jeg synes det er helt rått. Ja. Ja, du må gjerne ta en freestyle, Levi. Ta en freestyle, ja. Amen. Ja, det var veldig på sparket, det. Det er sånn det skal være. Ja, ja. Nei, men det var helt rå, den der. Jeg følte den skikkelig. Altså. Ja. Levi har en på lager, høres ut som her. Vi har noe på lager. Du har en på lager, har du ikke det? En freestyle. Nå blir du satt på the spot sånn, så er det ikke så jævlig lett å bare dra en freestyle, liksom. Nei. Ja. Nei, det er kanskje ikke det. Men hva tenker du sånn om, sånn som Fader vår og sånn, som er kanskje den mest kjente, kan man kalle det for strofene, eller verset? Ja. Er det for kommersielt for at du bruker det, eller? Ja, jeg bruker ikke den, for den, Jesus ba den, Jesus levde under loven. Mm. Mm-hmm. Det her er en lovisk bønn. Det Gud ønsker å høre, det er hva som ligger på ditt hjerte. Ja. Det samme som at hvis din sønn kommer til deg, og så skal jeg prate med deg, mm, så drar han opp en gammel lapp som noen andre har skrevet for 10 år siden for å svare deg. Ja. Ikke sant? Da tenker du at det var ikke det du egentlig tenkte på. Nei. Nei, du vil høre hva er på hjertet til din sønn. Ja, selvfølgelig. Så som vi kommuniserer nå, så er det en bønn. Altså, mm, det er toveiskommunikasjon. Ja. Så jeg tømmer i mitt hjerte for Gud, mm, og Gud svarer meg. Så det er det han. Har vi egentlig hørt hva du har på hjertet ditt? Mm. Men er det sånn, når du prater med Gud, da, og det gjør du sikkert daglig, regner jeg med, mm, er det en toveiskommunikasjon, eller er det sånn at du mottar beskjed, eller hvordan er det du oppfatter den situasjonen? Ja, jeg tror vi bare startet deg i sted når vi snakket om tungetallet. Ja. At i den streamen, kan du si, så laster jeg ned bilder og ja, forskjellige ting. Ja. Så da prater han til meg mens jeg står i tungetallet. Så du dekoder det mens, ja. Men prater du i tunge daglig, eller? Ja. Ja. Er det noe som du klarer å gjøre nå on the spot, eller er det vanskelig? Ja, nei, det kommer med en gang, det. Ja, kan du prøve å se om vi får dette her, eller? Ja, ja. Ja, kjør på. Ja, vi er klare, vi. Du må ikke du redigere etterpå. Nei, vi redigerer ingenting. Alt her kommer uklippt, så det kan jeg love deg med en gang. Ok, kjære lyttere, bare sett en spenn sikkerhetsselen. Ja, jeg har tatt på beltet allerede. I hvert fall buksebeltet. Ok, da begynner vi litt, da. Ja. I my shadow, I get a man that I was on. I'm a little kid and I'm a little quarter of the area. Shandy, kick and I'm a brother. I'm a jadra kiere. No con, no, yale, meni, adrezagi, damana. Vo, von, so tona, mana, yadre be, a little quarter of the sanda. Oh, na, yandra, yadre gibi, but don't want dresandy. Amen. Sykt. Herregud, Aron, skjønte du noe av det, eller? Skjønte ingenting, men det var ganske gærent. Det som fascinerer meg mest er at jeg hører jo at det er et språk. Ja, ikke sant? Men når du, jeg vet ikke om du får det med deg selv, eller om du bare går igjennom deg, men det der høres nesten sånn hebraisk, eller, du skjønner hva jeg mener, jeg får litt sånn,
Hvor, er det noe av det som tatt fra noe språk, eller? Nei. Det veldig, for det høres jo veldig latinsk, hebraisk, nå blander jeg sikkert to språk som ikke har noen ting med hverandre å gjøre, men ja, det var veldig spesielt å høre på. Det var det. Fikk du noe, hva er det der var, eller hva ble du fortalt nå? Klarte du å dekode det sånn i farta, eller? Nei, det var for kort sekvens. Ja. Det dreier seg om at jeg må opp i en kvarter og sånt. Ja, før du begynner å forstå hva som han prøver å si deg. Herregud, den der skal jeg spole tilbake og høre på når den her podcasten kommer ut. Altså. Den kommer til å bli spilt mange ganger. Ja, den her kommer til å bli spilt mange ganger. Wow. Det blir spennende nå å se om du klarer å frelse mange av gutta. Det hadde vært veldig spennende om vi faktisk fikk det gjennom den podcasten her. Faktisk. Det hadde jeg vært stolt av hvis vi hadde fått til. Du vet sånn at hele visjonen bak det ligger på at alle menneskene, vi er imot hverandre, vi kriger og sånne ting. Jesus sier, Satan har kommet for å stjele, drepe og ødelegge. Det gjør han hver dag. Ja. Jeg har en guttedrøm om at vi skulle forstå at vi alle mennesker, vi er mennesker og burde elske hverandre, og en forståelse for at det er Satan som er midt iblant oss, så setter nasjoner opp under nasjoner. Mm. Så hvis vi hadde gått sammen og blitt åndelige og kastet djevelen ut av den planeten her, så hadde det vært en vanvittig bra planet. Da hadde vi gått tilbake til Edens hage, og alt hadde vært fint. Mm. Det er min drøm. Få verva hele planeten. Hvor ikke spise eple da? Ja, hvordan er det man unngår det? Altså, hvordan er det å hive Satan ut? Jesus gjør det hele tiden, og han ber meg å gjøre det, og andre kristne. Ja. Det er det det handler om, det er derfor jeg er her, ikke himmelen. Når er det du har jo litt mer innsikt i dette her enn folk flest, når er det du forstår at Satan er i rommet? Skjønner du hva jeg mener? Er det noen gang du er på bussholdeplassen eller et eller annet, hvor du skjønner at Satan er iblant oss? Det er visst stridigheter, det er krangling, og det er hetsing, og du kjenner deg frykt der, og det er sinne, og alt sånt nå. Mm-hmm. Dårlig energi, mann. Ja, veldig bra. Ja, godt innspill, Aron. Mm. Er det sånn at når en person da, for eksempel begår et mord, da, eller baksnakker, eller gjør noen sånne ting, tar på en måte Satan hans kropp og bruker den litt, eller tar han kontroll over hans handlinger, eller hvordan er det fungerer da? Da må jeg gå tilbake til det som står i Jobbs bok. Mm-hmm. Det er veldig spesielt. Da har du Jobb, han gikk gjennom masse plager. Og Jobb trodde det var Gud, men det var djevelen. Okay. Det står i første verset. For djevelen kommer opp og står foranfor Guds trone blant englene, og så sier Gud, når jeg sier Jobb til Gud, hvis du bare rører ved hans kjøtt og forbanner han, så vil Jobb visselig snu deg ryggen, sier Satan. Nå driver Satan og prøver å overtale Gud, forbann din sønn. Mm. For det er det han ønsker. For at når jeg forbanner deg, da kan Satan komme inn og ødelegge deg. Okay. Mm-hmm. Det er sånn han spiller her på, så han er avhengig av at vi forbanner. Når han sier det, så står nærmest Jobb på jorda, så står kona sammen med Jobb. Mm. Og hun snapper det opp, og hun sier, står du fortsatt fast i din ulastelighet? Forbann din Gud og dø. Hvis vi ser lenken her nå, så det Satan tenker på, det snapper vi opp. Vi tar hans tanker og gjør det. Så nå driver Gud og Satan prater om Jobb. Så hun er det nærmeste objektet ved siden av Jobb. Så hun overleverer den beskjeden til Jobb med en gang, og så sier, forbann din Gud og dø. Der ligger det. Ganske dypt egentlig da. Ganske dypt. Ja. Det er sånn at jeg må sannsynligvis spole dette tilbake senere, og så ta og høre ord, for at det er så dypt at jeg må nesten dekode det litt sånn som du fortalte i sted. Okay. Men jeg skjønner jo på en måte helheten i det da. Så du tror ikke Satan innimellom kommer ned hit og tar et menneske sånn som du ser på skrekkfilm og besetter det mennesket sånn at det mennesket begynner å tale i Satans tunger og sånt? Eller, jo. Ja. Han kommer ikke ned her, han er her. Ja, så han er iblant oss. Ja, han er aldemonene. Ja, men sånn som når du ser sånn som Exorcisten, jeg regner med at du antageligvis har sett den filmen. Det er jo en av de filmene bare jeg snakker om nå, så reiser håret på ryggen seg for meg. Ja, forferdelig film, egentlig. Når en sånn film blir lagd, er Satan med i den prosessen? Det er mange som blir, jeg blir inspirert av Guds rike. Ja. Satan har sine sønner som er inspirert av hans verk, så de får inspirasjon fra djevelen for å utføre hans oppgaver, sånn som jeg får inspirasjon fra Guds rike og for å utføre Guds oppgaver. Ja,
Men sånn som for meg da, jeg jo, som du sikkert har fått med deg nå, en fan av å bli litt redd. Jeg liker å føle noe. Ja. Altså hvis jeg ser en film og jeg ikke føler noen ting, en, altså jeg liker, en, sånn som jeg så Gladiatoren for eksempel her om dagen, da måtte jeg jobbe mot gråten på slutten her, og det fælt å si som mann at du nesten begynner å grine av en film. Aron her, han begynner jo å grine støtt og stadig når han ser filmer, så jeg ikke alene om det. Jeg sikker på at mange av gutta som hører på nå kan felle en tåre når vi ser noe, men det jeg skal fram til er at jeg synes en film er bra når jeg føler noe, og enten om det er glede, eller om det er sorg, eller om det er retsel. Ja. Jeg blir livredd av de skrekkfilmene, men jeg liker å bli livredd, for da føler jeg noe, og da føler jeg meg levende. Men synder jeg når jeg sitter og ser på kors som snur seg opp ned, og Satan som jager mennesker i form av døde nonner, og er det her, er jeg skikkelig slem menneske når jeg gjør det, eller er dette her normalt? Jeg kan si litt om den verste synden vi mennesker gjør. Det er rett og slett å ikke tro på Gud. Det er den verste synden. Ok. Ja, uffa meg. Så der har vi falt allerede. Ja, allerede der er det godt gære, ja. Men hvis man er ordentlig troende, som du er da, ser du på sånt, nå kaller jeg det søppel, for det er jo egentlig det. Vi sitter jo bare og ser på en jævla dårlig skrønerhistorie. Men igjen, noen av oss liker det da. Men ser du på sånt, eller? Nei. Nei. Det. Hva er det du liker når du ser på TV da? Er det veldig sånn selektivt, eller ser du på TV helt tatt? Nei. Nei? Du har nesten ikke tid, du, eller? Nei, jeg har ikke interesse av det. Nei. Nei. Hvis du må se på noe, la oss si, jeg regner med at du er på, i hvert fall på YouTube, siden du er deg selv og har en kanal. Ja. Hva er det mest søkte på din YouTube-browser her da? Det er åndelige møter som har totale, bare sånn, mirakler å gjøre. Jeg ser på Benny Hinn. Ok. Da ser du tusenvis bare drøsser i gulvet og ruller seg, og masse mirakler skjer hele veien. Ja. Mye sprø ting. Det er noe som gutta burde søke på, med andre ord. Ja, og så Imano TV, det er nede i Nigeria. Der ser du, det er ekstremt demonprosess. Syndsyke folk, hvordan de er i Guds kraft, og hvordan de blir satt i frihet. Har du vært vitne til en eksorsisme før? Ja da, jeg har selv kastet ut demoner. Ja. Hvordan er det den prosessen foregår? Er det sånn som på TV hvor du kaster hellig vann og leser bibeldikt, eller er det en annen måte å gå fram på? Ja, det er veldig, det er diktet opp, det der som vi lager, ser på TV, altså filmer, altså, det er bare sånn action. Det er på en annen måte, for at jeg i min ånd, i min, den Guds kraft som jeg er, den vil da bruke den energien for å gå mot den onde kraften som er i denne kroppen som skal ut, ikke sant? Så i Jesu navn så befaler jeg den demonen å gå, ikke sant? Ja. Sånn som Jesus gjorde bare. Ja. Og det må skje gjennom min tro, så må det skje. Men er du, når du prøver å få den demonen ut da, er du god, eller er du hard, eller kjefter du, eller hvordan er du god? Jeg får, min ånd skaper en myndighet over Satans ånd, fordi at jeg hater den. Ja. Det blir hat, ja. Myndighet, en guddommelig myndighet kommer om her. Ja, så det eneste du hater egentlig er Satan? Ja. Ja. Elsker alle mennesker. Ja, når du blir stikket av veps og sånn, elsker du vepsen, eller hater den i et liten sekund? Ikke insekter, bare mennesker. Ja. Men er det noe det er lov? Er det sånn, la oss si at du tryner da, på vinteren, og så lander du på ræva på isen. Ja. Hater du isen da, eller tenker du bare at, nei faen, eller det var meg som skulle hatt bedre sko? Putt deg djevelen inn, det er han satt bankro på meg. Ja, du kjører den, ja. Ja, tømmer jeg trynet rett på han med en gang. Ja, så du vinkler det negative du får ut av deg på Satan med en bare gang. Bare han, av syndeboken. Men er det det han vil? Nei, det driter jeg. Unnskyld ikke hva han vil. Du driter i Satan, man. Ja, fullstendig. Ja. Det er rått. Altså, sånn, hvis du tryner og slår av skikkelig, så sier du, nei, faen. Altså, du drar den, liksom, eller hva sier du? Tenker du da når du sier det? Hvis jeg trynner, så kan jeg si, faen i helvete, Satan, det gjorde vondt. Ja. Jeg tar ikke den. Nei, for da har du egentlig til, det du gjorde nå, Aron, var vel egentlig basically å tilkalle Satan, er det ikke det? Jo. Ja. Det var en tilbedelse, ja. Ja, og da har du egentlig gjort at da blir det sikkert enda vondere. Eller at du stubler opp der, det. Ja, men hvis du, la oss si at du snur på det, så sier du, å Gud, det var vondt. Da kan den at det hjelper deg litt, eller? Eller har du på en måte hånet han da? Jeg vet ikke, altså. Det er et godt spørsmål da. Det er jo egentlig hva du mener når du sier det, som kanskje har... Snu deg rundt, si takk far i himmelen, jeg har ikke brekt noen ting, jeg lever, jeg har det bra.
Og hvis du har brekt noe, så kan du si takk far i himmelen, jeg er i hvert fall ikke død. Ja, ikke sant. Hvis du skjønner hva jeg mener. Og, det er sant. Ja. Det er forstandig noe positivt der. Ja, og hvis du dør, så kan du jo takke for at da har du kanskje kommet til himmelen. Amen! Men, hvis du har kommet til helvete, så har du et problem da, hvis du har vært et asshole. Nei, det er ingenting å takke for. Nei, da er det ikke plutselig noe å takke for, da var det jævla synd man trynet rett og slett. Men du har kommet hit med en sånn USB i dag, du har noe musikk, du har lagd noe musikk? Ja, egentlig ikke. Nei, jeg har jo på en konto på Instagram, og da roper jeg ut på sånn shout-out der, så sier han at Satan is a liar, he gonna burn in a fire. Det som skjer her nå var det et intelligent talent der som har taket tak i den, og så rappet han opp og laget en musikk av det. Så etterpå det så har jeg faktisk blitt ringt av plateselskaper. Oh, ja. Og sagt at kan du spille noen låter, men jeg kan ikke synge. Nei. Nei, det, faen, det hadde vært rått med deg på en skikkelig stor Universal eller Sony-platekontrakt. Wow, yes. Tenk deg den musikkvideoen av alle de kids og ungdommer rundt deg, og bare, Jesus, Jesus, Jesus. Men jeg synes det er starten på en ny greie. Ja. Du skjønner at de menighetene vi har i dag, de synger at Jesus er hellig og fin, og det er veldig bra. Mm. Men vi mangler å putte inn djevelen, og så driter han ut. Ja. I noen vers, forstår du? Det har jeg lyst til å ha. Ja, at de ordentlig disselåt til djevelen. Ja, ja, ja. Pipe han ut, og så heie på Jesus i låtene. Da kan du jo sånn, djevelen, du er så stygg. Når Levi kommer opp i kåken, så er du ikke trygg. Du er ikke kroppsbygg, får du ligne på en mygg. Nei, nå bare... Wow, jeg tar den til meg. Ja, jeg skal skrive en låt for deg, Levi, så skal jeg hjelpe deg. Wow, thank you. Ja, jeg har faktisk satt hjemme i går og tenkt at jeg skal kanskje lage en liten halleluja-låt til Levi, tenkte jeg. Ja, den må vi høre da, Aron. Ja, nå har jeg allerede dratt en freestyle, så nå er det din tur. Ja, det er jo dette er jo tatt litt ut av, for jeg hørte på den der låta med de norske folka, så er det Halleluja-låta. Det er jo Espen Lind og sånn da. Kurt Nilsen, Espen Lind, hvem flere av dem er det? Jeg husker ikke hvem det er, så er det, jo, det er han der Alejandro Fuentes. Ja, han er søt da. Så okay. Det er jo men jeg tar den sånn avslutningsvis, vi er jo, vi runder vel av straks nå, gjør vi ikke det? Ja, har vi 14 minutter igjen, så, men ja. Du kan jo gå inn på nå som vi har lufta det. Jeg tror ikke folk klarer å vente mer på den her, da blir alt annet vi snakker om ubetydelig når folk venter på låta til Aron. Ja, det er sant. Nå må du, nå har du kniven på strupen her. Nå pleier vi, det er jævlig kleint da. Ja, det er morsomt da. Halleluja. Halleluja. Ja. Levi er på besøk hos Ottar i dag, og jammen er han litt av en kar, og han kan frelse deg fra Satan. Halleluja. Halleluja. Vi er så glad så fikk tak i han. Levi er jo en hedersmann, og vi tror ikke han kan danse kan-kan, men frelse deg det kan han. Halleluja, halleluja. Nå skal jeg hjem og elske med kjæringa, og jeg skal hoppe av i svingen. Det er det som er tingen. Halleluja, halleluja. Det var låta. Det var bra da, jeg var applaus for den dagen. Det er tøft jobba da, herregud, har du sittet og skrivet den, eller? Ja, den satt jeg, og vi hadde en litt morsom tid med kona i går, og så sa jeg at jeg skal møte Levi, så da må vi lage en sang til Levi. Ja, veldig bra. Jeg har respekt for det. Du, nå skjønner jeg det, du er jo sånn natural, du burde jo egentlig vært predikant. Det er sant. Ja, han egentlig. Du hadde gjort en veldig god jobb hvis du hadde jobbet for Levi. Tenkte jeg at du kunne, holdt jeg på å si, verva folk, men du kunne... I hvert fall fått mange til å tro. Kanskje. Kanskje vi allerede er inne på noe nå. Kanskje. Vi får håpe flere hører på dette her, og hører på Levi og følger han, for vi digger jo deg, Levi. Wow, og vi har lyst til å se mer, hva skal vi si for noe, crazy videoer som du lager. Det er ganske morsomt. Ja, du har jo eget klesmerke også, eller Levi? Ja, jeg går på denne gomma her, sånn. Jeg har egen nettshop. Ja, jeg så på Instagramen din, så jeg det bare var sånn lenke, tenkte jeg, den må jeg se på da. Og da ser jeg liksom, det er ikke bare at du har et par ting, du har liksom flere sider med t-skjorter og kapser, og det er jo helt rått da.
Hvor er det folk kan gå inn for å huske du adressen til denne webshoppen din, eller? Ja, det er noe gjennom Spreadshirt. Ja, stemmer. Og det heter Levi's Shop. Ja, Spreadshirt slash Levi's Shop eller noe sånt. Ja, stemmer. Ja, ja, ja. Men hva er det Instagram-kontoen din er sånn at folk kan følge deg på Instagram? Wow, nå spør jeg ekstra vanskelig. Det er Levi Jensen. Det er Levi Jensen 2970. Ok, det stemmer. Ja, alfakrøll Levi Jensen 2970. Yes, og så ja. Hvis du skal ha tak i noe å kjøpe og sånn, så er det shop.spreadshirt.no Levi's, altså bindestrekk shopping. Ja. Du finner også den på min, jeg har en egen nettside som heter Levi's bindestrekk Jensen, nei, Levi's Ministry, også .com. Levi's Ministry, .com. Ja, ja, med bindestrekk. Halleluja. Den er jo, den må jeg inn på, den har ikke jeg vært på i det hele tatt. Har du det? Der ligger nettshoppen inn på den. Men bønnegruppa, er det din gruppe det, eller? Nei, det heter ikke bønnegruppa. Nei, den heter, for den har ikke du noe med. Nei. Nei, ja, for den har jeg hørt mange prate om, skjønner du, så jeg tenkte kanskje du hadde en liten finger med i spillet der. Nei, ingenting. Nei. Jeg har en egen side som heter Jeg elsker Jesus. Ja, den må jeg også inn på. Hva er det vi finner der da? Er det noe av det samme som på Instagram? Ja, den er hemmelig, skjønner du, så du kommer ikke inn der. Nei, så jeg gjør ikke den. Hva er kriteriene for å komme inn der da? Nei, der, jeg kan legge deg inn. Ja, nå er jeg blitt kjent med dere, vet du. Ja, ja, nei, men det er godt å høre da. Yes. Det er alltid godt å vite at noen passer på meg, og når jeg vet at onkel Levi har ryggen min, så føler jeg meg litt tryggere når det kommer sånne situasjoner som... Hvor man trenger litt åndelig støtte da. Ja, det handler om at når jeg går rundt på i gaten og folk blir frelst, vet du, hvis jeg etterlater de til dem selv, så vil de miste det frelsesverket, de vil miste interessen av Gud, så de må få litt undervisning og backing up, ikke sant? Mm. Så da ligger mitt undervisningsmateriale i den gruppa. Okay. Så jeg legger de inn i den gruppa, så at de får åndelig føde. Ja, mm-hmm. Ja, ja. Det er der det skjer. Det er jo veldig spennende. Jeg synes religion i seg selv er veldig, veldig spennende. Det blir det når de gjør sånn som Jesus. Han hadde disipler. Det her er det spennende. Mm. Når de møter lamme folk, og så skal du bare legge hendene på, de sier gå, og de reiser seg opp. Når du ser sånne mirakler, så wow, gjorde jeg det liksom. Og så skal jeg kaste ut dæmoner og sånn. Veldig spennende sånn ting. Ja, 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 alt det. Men synes jeg er det kirka leverer er dødskjedelig. Ja, ja, der er jeg veldig enig. Du sitter bakers på en kjerkebenke og leker seg salmer, vet du hva, så kaller de det for Guds tjeneste. Ja. De gjør ikke Guds tjeneste ingenting. Nei. Guds tjeneste var jo å kaste ut dæmoner. I sitt i kjerka gjør ikke han tjeneste noen ting. Nei, nei. Ser du det? Det er dritkjedelig å sitte i kjerka og lese en salme eller noe. Ja, jeg samler litt mer enn dere. I USA så er det litt mer morsomt. Det er jo sang og glede. Ja, og det er gospel. Halleluja. Amen. Ikke sant? Ja. Praise the Lord. Yes. Amen. Amen. Halleluja. Har du vært i USA på gudstjeneste før? Ja, nei, jeg må. Det må du. Ja. Men faen, det hadde vært magisk. Da. Det er sånn, det kunne jeg nesten tenkt meg selv. Altså. Ja. Roadtrip for å dra på gudstjeneste, rett og slett. Mm. Jeg vil kanskje bare legge ut en link du lever i, så kan sikkert folk vipse deg, så kommer du deg lett til USA, du. Ja. Du har jo 30 000 følgere på Insta. Ja. Tenk deg at det hadde vært fett å følge med på deg på Snapchat eller Insta, bare reist rundt i USA, kanskje hatt en gjestepreach her og der. Med en sånn videoblogg hvor du er ute og reiser i USA, det hadde vært helt legendarisk. Du, det skal jeg ta med meg. Mm. Ja. Den der, nei, den der, det fikk du fra Gud. Ja, det tror jeg faktisk det, gjorde. Du bare landet den med en gang. Ja, ja. Nå er vi blitt talere hele gjengen da. Ja, har det. Ja. Men faen, jeg ble så fascinert av den der tungetalen din. Går han å snike inn en liten tungetale til? Skal vi ha en til? Ja, ja, ta en til. Aron, flytt mikken hans enda nærmere, så vi får den. Bare ikke jeg slipper å svelge igjen. Nei, bare ikke svelge igjen. Da blir det ikke så mye tungetale. Ok. Ja, ok. Da taler vi litt i tunger igjen. Amen. Ja. Halleluja. Dette her er for Gud, vet du. I mad vadresha darakia maya lara kvadar ya lara manana nan ya dar ya lara sadare meniri kiriondo do don ya nara manar shakir ya kiar ya kiria dan van ya nara lara mania trebidir ya lara kiondo non ya nara shadara be ya lara vazon nara manona magia dre kiondo natan ya don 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 kvantara mana shatre kiar ya lara sondodo amen. Herregud, det er jo helt sykt. Det er jo dritbra. Du har ikke tenkt noen gang på å gi ut en skive med det der?
Altså, det veldig greit når du blir stoppet av politi og sveiver i vinduet, ja. Han spør deg spørsmål, da kan du ikke hamre av lappen, da begynner du tungere i stedet. Ja. Da sier han, glem det, kjør, sier han. Har du gjort det før, eller? Nei, jeg har ikke det. Nei, det hadde jeg lett gjort, altså. Ja. Men jeg har jo, når du har, hvilke goder jeg har som kristen, at hvis jeg står i en lang matkø på Kiwi, mange folk foran meg, så rekker jeg opp handen og sier, åh, det er meg kjandarakianda, og da skal du si, alle foran meg, de stikker, de blir livredd. Ja. Da står du alene med kassadama, og betaler du går. Ja, det er jo... Det er jo helt supersmart. Ja, det egentlig. Er det. Og så var det så lurt at jeg tror nesten man prøver det selv. For hvis jeg har dårlig tid, så tenker jeg bare, vet du hva? Nå taler vi. Bridget. Bridget. Det der hadde jeg ikke fått til, men når du første gangen, når dette her skjedde med deg, at du klarte å tale i tunger, hva du gjorde da? Bare lukte øya, bare lot det skje, eller? Ja. Husk, ånd kommer over deg, vet du. Du bare kjenner at du skjelver og alt det her på sted, så er det bare å tale, vet du. Har du lyst til å prøve, eller? Skal jeg tale i tunger? Ja. Skal jeg prøve? Skal jeg høre om jeg klarer å dekode det? Ok. Du må jo være frelst, da. Jeg må være frelst, ja. Ja, så hvis du taler noe nå, så er ikke det Guds tunge for sist. Nei, jeg var litt redd for at Aaron skulle begynne sånn Spiritus Santos, så helt sånn der. Så måtte jeg bare hive den ut av det. Ja, at du hørte sånn slangetunge. Det var sånn slangetunge som du ser på skrevet. Ah, Spiritus Santos, Lucifer. Så bare masse sånn gæren greier. Jeg kjente den, uff. Det var nesten. Så jeg havna inn i en sånn drøm. Når jeg lukket øya og tenkte at nå skal jeg tale tunge, så tenkte jeg bare, hva er det jeg driver med nå? Jeg kan ikke gjøre det, jeg vet ikke et ord hva jeg skal si engang. Jeg var helt sikker på at du skulle gjøre det nå. Så jeg var litt redd for hvem som egentlig pratet gjennom det nå. Du kjenner såpass. Ja, jeg regner med at det ikke hadde vært Gud. Såpass kjenner jeg han. Det hadde vært, Ovin. Etterligning av en eller annen film og et eller annet jeg hadde sett. Ja. Hvis det hadde vært meg, så tror jeg det hadde vært sånn Odin eller sånn, tror du ikke det? Kunne du ha forstått, for eksempel, eller forstår du hva en annen sier, en annen som taler i tunger? Det er litt spennende at du sier noe, for at sånn er Gud jobber i menighetene. Mm. Sånn at vi skal vete at Gud er der, blant dem. Det vi kaller for budskap, i bønn, når jeg er bønn, så kan en reise seg i salen, og så, hvor er min er, jeg er der, jeg er der, og sånn, og så tar han i tunger, og så setter han seg. Lenger bak i kroken så er det en gammel dame hun reiser opp, så sier jeg, for så sier Herren dette folket har jeg utvalgt, jeg har lenge søkt deres hjerte, og da driver hun og taler, hun oversetter så hun er ferdig med å oversette, hun setter seg, en annen reiser seg opp, og han taler i tunge, de vet ikke om hverandre, det er ånden som sier dette. Herregud. Så han bare begynner masse tunge, og så setter han seg, en annen reiser seg opp, dette har jeg også talt til dere, hør mitt folk, jeg elsker dere, så begynner Herren å tale. Det skjer i 2-3 epoker. Så det er sånn, det fungerer. Ja, jævlig spennende. Det med tungetaler er jo ekstremt spennende. Ja, jeg synes det er ganske vilt når en kar bare står og så legger han bare huet på panna hans og går ned rett i gulvet. Jeg vet ikke hva som skjer med deg da, altså når noen tar hånda på huet og detter bakken, hvorfor vil for å si Gud eller Jesus at han, eller Gud at han skal bare dette bakken og kanskje slå seg da? Ja, det er folk som tar den imot ofte da. Ja, de blir tatt imot. I hvert fall på de som jeg har sett, så ser du at når man faller, så ser du at folk er klare for det fallet. Ja, de har forutsett at han kanskje slår seg. Ja, men det må jo være det. De skjønner at han skal falle når de tar på panna og Guds ånd kommer. Ja. Det er powerful shit, liksom. Ja. Det er det. I hvert fall, det ser sånn ut på de klippene. Har du moro prøvd selv, men du må kanskje være frelst for at det går, eller? Nei. Du må ikke det. Tenk deg liksom bare gjort det en MMA-kamp, eller boksekamp, bare tatt på noen, og så bare bang, så vinner du kampen, og Gud har rett og slett fått deg til å vinne championship-belt i UFC. Jeg må prate med den. Tungvektsklasse, liksom. Ja. Mike Tyson bare flater ut. Tror du det kan skje, Levi? I starten av en boksekamp, at når du holder handsker, så tar du bare hånda på hodet hans. Og så har du Gud med deg, og så senker du motstanderen med Gud, og da slapp du å slå han, for da har Gud seiret, så det ble ikke noe vold den kvelden der. Satan måtte gå hjem med halen fra beina, og da ble det ikke noe knockout. Det ble jo egentlig knockout, da. Bare uten vold. Uten vold. Ja, voldsløs knockout. Det var det. Gud gjorde det. Ja, nei, men da har vi egentlig holdt på en times tid. Ja. Hvis dere vil følge meg eller Aaron på Instagram, så kan dere følge Aaron på Aaron Arnfist Jansen. Har du byttet adressen da? Ja, jeg måtte bytte deg. Veldig vanskelig adresse. Jeg skal bare skrive Aaron Jansen, så kommer det opp med en gang. Ja. En gang til. En gang til, Aaron.
på Insta? Ja. Sakte, sikkert. Aron Jansen. Okay. Jeg bare talte litt tungere. Hvis dere skal følge meg, så kan dere følge meg på alfakrøll, Kai med Y og Eriksen med to S-er. Jeg er ganske imiklet, jeg kan ikke bare si Kai Eriksen. Det er Kai Eriksen, men det er Kai med Y og Eriksen med to S-er. At jeg ble døpt på noe med masse S-er og masse rart, det er Satan som har gjort, tror jeg, dessverre. Jeg skulle ønske det var en S. Hadde Gud vært med meg akkurat da, så hadde jeg hatt en S. Men jeg kan jo bytte det da. Det kan du også. Ja, men det er litt sånn disrespekt til mine foreldre, kanskje. Levi kan vi følge på Levi Jensen 2970 på Instagram. Mm-hmm. Men du er på Snapchat også, du, Levi, er ikke der? Jeg er der også, ja. Overalt. Du er overalt, ja. Jeg må jo si at uansett om man er troende kristen, eller om man har en annen religion, så er det jævla gøy å følge med på deg, Levi. Alle, det, kan jeg si litt om det? Ja. Det har jo blitt en hets mot meg og sier at jeg er rasist. Da sier jeg at jeg er ikke det, jeg er evangelist. Ja. Hadde jeg vært rasist, så hadde jeg også hatet Jesus, sant? For han var en jøde. Selvfølgelig. Ja, så jeg elsker alle mennesker, uansett bakgrunn. Mm-hmm. Så jeg ønsker alle velkommen til å følge meg. Ja. Mm-hmm, jeg er ikke imot noen. Nei, nei, det er veldig gøy å høre, og det er også spennende å høre hvor mange nye du kan få ut av vår podcast. Det hadde vært moro om det tok av om du fikk 67 000 til. Ja, da skal jeg kontakte dere gutter. Ja, ja, ja. Yeah. Så hadde det vært morsomt om vi fikk noen kristne også, for det vi sprer av budskap, det er ikke så veldig langt ifra kristendommen, selv om vi ikke nødvendigvis er kristne, både meg og Aron. Halleluja. Halleluja, vi er nesten blitt det nå da. Kjenner du varmen, eller? Jeg føler at det er en god stemning i rommet. Ja, det har aldri vært så god stemning. Det er lenge siden. Ja, herregud, så det weird. Det er veldig varmt her, faktisk. Kanskje vi egentlig ble frelst? Det kan gå til, jeg tror det er litt... Kan jeg få lov å komme med en frelsesbønn inn i radioen her? Vi bare kanskje, å kjøre på, Levi. Amen. Ja. Ja, mitt navn er Levi, og mange følger meg, fordi jeg følger Herren, og da den ånden som er over meg, den vil touche dere alle sammen. Dere som har Jesus, har tro, dere som tror på Herren, kan bare be den bønnen her etter meg, og så blir du frelst ved at du selv taler den så høyt som du selv hører det, for det vil vekke din ånd ved din tro. Så be etter meg nå. Kjære Jesus, jeg er en synder, og jeg kommer til deg sånn som jeg er. Jesus, kan du tilgi meg mine synder, og vask meg rein med ditt blod? Jesus, jeg takker deg for du døde for meg, og du stod opp igjen fra de døde. Kjære Jesus, kan du flytte inn i mitt hjerte, og så forandre mitt liv helt? Hellige Ånd, kan du også flytte inn i mitt hjerte nå, og led meg nærmere Jesus? Takk, himmelske Far, for nå har jeg blitt tilgitt, og jeg er ditt barn. Amen. Hvis du ba dette her, og du trodde det, så har du frelst på ny. Og du kjenner en forandring i ditt liv. Tusen takk. Veldig mektige greier, Levi. Ja, det var det. Skal vi ta oss og runde av? Når vi runder av, så har vi en sånn fast greie, men nå skal vi modifisere den litt. Mm. Vi pleier å ha at vi runder av med å telle ned fra 4, 3, 2, 1, og så roper alle åtta i kor. Ja. Men nå synes jeg vi skal bytte ut 4, 3, 1, hele 4, 3, 2, 1 med Jesus, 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 fire ganger. Og etter fire ganger så roper vi åtta i kor. Det gjør vi. Klarer vi det? Skal vi prøve? 1, 2, 3. Jesus, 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 åtta! Yes, sir. Halleluja. Halleluja. Glory. Glory. Yes. Satan is a liar. And he's gonna burn in a fire. Satan is a liar. And he's gonna burn in a fire. Amen. Yes, sir, no. Satan is a liar. Yes, sir, no. Amen. Yes, sir, no. Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen. Halleluja. Vet du hva? Det er så stor velsignelse, og gleden er virkelig, virkelig på min side. Du vet det at det er ikke noen pingler som blir kristne og føler en side her, vet du. Du er litt tøff i trynet selvfølgelig. Amen. Det er jeg stolt av, vet du. At jeg har med folk med bein i nesa som tør virkelig å stå opp og si meningen sin. Amen. Vet du, da er du på riktig hylle, og da er du på riktig gruppe, vet du. Amen. Du skjønner det, at Gud vil ha med tøffinger å gjøre, sånn som Jesus. Han var tøff i trynet. Han var den beste, kuleste blant lederen, vet du. Tenk, han bare ruller rundt i Jerusalem med den rå gjengen, vet du. Tenk deg, de 12 rabagassene han hadde med seg, vet du. De var jo helt ustyrlige, men Herren bare
bare sto på og brukte de, vet du. Halleluja. Satan's a liar, and he's gonna burn in the fire. Satan's a liar, and he's gonna burn in the fire. Amen. Yes, no. Satan's a liar. Yes, no. Amen. Yes, no. Du skjønner det, ja. Jeg litt opptatt, eller jeg ikke bare litt, jeg veldig opptatt av Jesus. Og det så viktig for meg at du får tak i Jesus, forstår du? Du skjønner det at Jesus ikke en teori. Dette her ikke en teori, bare skjønner du. Jesus en person. Halleluja. Når du får en mail på PC-en din, når du leser den mailen, så ikke det bare en teori. Det er en person som har skrevet den til deg, forstår du? Halleluja. Og dette her en big mail, forstår du? Som vi har fått, og det en person som har skrevet det. Satan is a liar, and he's gonna burn in the fire. Satan is a liar, and he's gonna burn in the fire. Amen. Yes, no. Satan is a liar. Yes, no. Amen. Yes, no. Jesus lever, halleluja, og han elsker deg. Og når du får tak i Jesus, du blir grepet av hans ånd og hans kraft, hans kjærlighet, personen Jesus. Når du får tak i hvem han...